Kanskje ikke så verst å være prosjektleder nå når messa full av folk? Nei da, I dag det veldig koselig. Kan du si litt om hvordan det har vært å dra I gang at boligmessa etter pandemi? Du, det har vært litt småtungt altså. Det er litt tunge tider for mange bedrifter, så det har ikke gått av seg selv, nei. Men vi kom I mål til slutt. Veldig fornøyd med resultatet. Skulle du ønske at det var flere av de lokale bedriftene som så seg råd til å stille? Ja, vi vil ønske jo alltid flere lokale bedrifter, det det ikke noe tvil om. Så vi merker jo det at jo flere lokale bedrifter vi har med på messene våre, jo flere besøkende kommer. Så det det ikke noe tvil om, at vi skulle gjerne ha enda flere.